Opptak. Velkommen på eksamensveiledning. Tanken i dag er egentlig at dere stiller spørsmål, og jeg svarer. Jeg tenkte at jeg skulle si noe helt innledningsvis, som er generelt anbefaling. Vi snakker altså om modul 2 og den første eksamen i sammensatte tekster, som skal leveres fredag i uke 8. Og for å gi et godt tips på hva man skal velge, for det som ofte er det vanskeligste, i hvert fall til å begynne med, det er å finne den originalteksten som vi skal remediere. Har dere fått med dere hva uttrykket 'remediere' betyr? Ja. Så mitt tips er egentlig å finne en gammel, ekstremt dårlig tekst med lite bilder. Da får dere den enkleste jobben med å skape et produkt som har en pedagogisk merverdi. Kan du for eksempel, at jeg har veiledet en student før i dag som kom med en ballettbok, altså grunnleggende innføring i ballett, som hadde masse flotte bilder, og ideen hennes var at hun skulle lage videoer som støtta opp om dette pensumet, som var grunnleggende innføring av ballett. Og jeg sa i utgangspunktet dette er en kjempegod idé, men hadde jeg vært deg, så hadde jeg gått og prøvd å finne en enda eldre, mye dårligere ballettbok, som ikke hadde disse flotte bildene som denne boka hadde, som viste f.eks. hvordan man tok en piruett på ballett, f.eks. Så jo dårligere originalproduktet deres er, jo mer klarer sannsynligvis dere å øke verdien, den pedagogiske verdien av teksten, ved å tilføre andre teksttyper som bilde, lyd, video, animasjon og hva eventuelt annet som dere måtte finne på. Så det dere skal få et spørsmål? Ja, kan vi bruke en gammel PowerPoint? Nei, det vil jeg ikke si er noe læremiddel, egentlig. Altså, du kan gjøre det hvis du klarer å overbevise meg, men jeg vil i utgangspunktet, mange har trodd at å ta noe de har laget selv. Jeg vil si at ja, du kan ta noe hvis du har laget noe selv, men det må liksom være at du lagde et kompendium for en tid tilbake. Jeg vil nesten si at det er bedre å ta noe som noen andre har laget. Kanskje en lærer som er kollega av deg, en lærer du hadde på skolen. Et eller annet. Altså et produkt. Jeg tror man heller skal ta sikte seg inn på å ta noe som noen andre har laga, eller noe som du har opphavsretten på, som du lagde for en tid tilbake igjen. Så jeg vil si at det er mye enklere å bevise den pedagogiske merverdien du har skapt, hvis du har et dårlig originalprodukt. Men jeg skal ikke si nei, vi er veldig åpensinnede i forhold til hva man tar. Men en PowerPoint, det var vel ikke det jeg hadde tenkt i utgangspunktet. La meg si en veldig enkel måte å gjøre det på, da. Altså, jeg oppfordrer jo absolutt til å få opphavsrettsklarering på det stoffet dere skal remediere, men jeg er fullt oppmerksom på at ikke alle kommer til å klare det. Så la oss ta et utgangspunkt i at du har enten et kapittel i en lærebok, eller deler, si 10 sider av en lærebok. Så tar du, og så lager du en PDF som du skanner på kopimaskin eller en skanner, så jeg ser de 10 originalsidene i den boka. Og så kan du lage det nye produktet, men hvis det er opphavsrettsbeskytta, så kan ikke du legge det på internett fritt tilgjengelig. Men du kan f.eks. legge det på internett med innlogging, slik at jeg har brukernavn og passord når jeg skal rette sammen med ekstern sensor. Slik at jeg kan se både det originale produktet og det remedierte, nye, høyere pedagogiske verdiproduktet. Og så kan dere liksom tenke dere at den filmen dere skal lage, det er en slags muntlig eksamen. Men hvis jeg tar eksempel på hun med balletten i stad, da. Jeg vet ikke om det fins 4 posisjoner i balletten, jeg. Men hvis hun hadde da
lagd opplæringsvideoer til posisjon 1, posisjon 2, posisjon 3, posisjon 4 i ballett, så ikke jeg interessert i å vite om alle de tre posisjonene i eksamensfilmen. Da holder det med at du forklarer hvordan du gjorde det med den ene posisjonen, og argumenterer pedagogisk for hvorfor det lettere å lære av det læremidlet nå i forhold til det originale. Så jo flere sånne aspekter dere klarer å tilføre til sluttproduktet deres, jo mer har dere å pedagogisk argumentere for i den sluttfilmen. Og den sluttfilmen, den får dere legge opp akkurat som dere vil, men sannsynligvis, var det meg i hvert fall, så tror jeg ville vært på noe av filmen hatt screencast med talking head, sånn som mange av mine filmer kanskje knyttet til en PowerPoint eller whatever. Det skal ikke styre dere på noen som helst måte, men at dere forklarer meg hva den pedagogiske merverdien i den jobben du har gjort med produktet. Så for å oppsummere, dere skal ha et originalt produkt, dere skal ha et remediert nytt produkt, og så skal dere fortelle om den pedagogiske prosessen i filmen. Jeg tror at det kan være lurt å ta utgangspunkt i et tema som du faglig sterk. Og så ta det faget du best på, og så tror jeg det kan være enklere å lage den eksamensfilmen hvis du har prøvd ut på elever eller studenter. For da har du liksom litt erfaringer, og erfaringer kan godt være at nei, vet du hva, det gikk ikke så bra. Og så skal jeg gjennomføre dette neste gang, så vil jeg gjort det annerledes, da vil jeg gjort det sånn og sånn. Så vi ikke nødvendigvis ute etter et perfekt produkt, men pedagogisk refleksjon det vi ute etter i eksamensvideoen som skal leveres til slutt. For at jeg underviser jo på nettet en time hver, eller to timer hver uke. Og da har jeg jo det originalmanus, holdt jeg på å si, da. Det jo en bok, eller, så har jeg fått lov av han, forfatteren, å bruke det, men jeg fikk lov å publisere det offentlig. Så det du sier at jeg kan sende begge filene til deg. Jeg kan sende både hans gamle originalmanus og det nye jeg har lagt. Det må du levere. Jeg må ha begge to. Jeg må den, men det må ikke være publisert offentlig, liksom. Nei. Nei. Da det greit, da kan jeg gjøre det. Og så lager jeg alltid en PowerPoint som jeg presenterer for studentene. Skal jeg levere den også? Nei, det, altså, det kan du godt gjøre, men det ikke noe du må. Altså, det vi kommer til å se på i prosessen, det først så går vi og titter på originalproduktet, så ser vi på ditt produkt, remediert, og så hører vi på din video der du forklarer den pedagogiske medverdien du har skapt. Og så setter jeg en karakter, og så setter ekstern sensor en karakter, og så har vi samsensur. Kan jeg spørre meg? Marit, i forhold til det du gjorde, tror du det kan være lurt for deg å legge ned en bekreftelse fra den som har original opphavsretten på at du får lov til å bruke det. Jeg holder det med mail da. Ja, ja. Bare den skriver en mail. Det lurt. Du må ikke, men det lurt. Jo, men jeg har en mail da. Ja. Så det er greit. Så den vil jeg lagt inn som en Word-fil et eller annet i eksamensmappa sammen med filene. Marit, bare hvis jeg skal ta opp deg igjen da. Hvilken fag det du skal lage om? Jeg underviser på noe som heter helsekoordinator. En gang til. Helsekoordinator. Ja. Vanskelig ord. Ja. Så da blir det ett av, det 12 studieenheter der. Da tar jeg ett av de studieenhetene som jeg finner opp der best da. Ja. Bare for å fortelle hvordan det går an å smiske med læreren da. I forhold til den her. Hvis du har en avtale med den som har laget det originale. Hvis du kunne lage et nytt bedre produkt, og hvis du kunne få den som har original opphavsretten da, til å publisere dette ut på nettet etterpå, som fikk, men bearbeidet av deg, slik at
flere hadde hatt nytte, at det hadde vært en praktisk nytte, så hadde det telt i hvert fall bitte litt pluss. Men absolutt ikke noe mest. Dette er jo Eida Academy. Så vi får ikke lov til å produsere det offentlig. Det det som problemet. Ja. Jeg eller Geir til det. Da går det helt bra. Ja. Supert. Ja. Elisabeth? Ja, jeg har funnet fram en tekst som en... Vi ikke riktig sikker på hvem som har skrevet inn. Jeg underviser på barneskolen. Det en lokalhistorisk tekst som myntet på unger på barneskolen. Men han skrev den nok på 70-tallet. Han som har skrevet den der teksten. Han jo død for mange år siden. Han har ikke underskrevet eller noen ting. Men han var, den var gitt til skolen for at den skulle brukes. Ja, reglene sier jo sånn at den er ikke fritt tilgjengelig før 70 år etter oppholdsrettsmannen død. Ja. Det er det blir vanskelig altså. På en måte så er den jo gitt til skolen din, men på en annen måte så... Den er publisert uten forfatternavn, men dere vet hvem som forfatteren er? Vi tror vi vet det, for det står ikke noe navn på den. Men har snakket med gamle lærere som har undervist på den skolen der for 30 år siden. De tror kanskje at det var han mann der som har skrevet inn da. Ja. Da har jeg vært brukt og gitt en del sånn skriftlig materiale til skolen. Ja. Da er det litt ambivalent, for på den ene siden så har du han Magnus som nytter opphavsrett. Og han sier at det ikke helt greit. Og så har du mange som underviser sammensatte tekster som absolutt ønsker at dere skal dele og få til en delingskultur. Han veldig for at du skal ta den og legge den ut. Så hvis du klarer i argumentasjonen din å dokumentere for at det ikke finnes en original opphavsrettsmann, det en måte du kunne for eksempel gjort det hvis du tar en setning fra den teksten og googler det. Ja. Hvis du typ da ikke finner en opphavsrettsmann til den på Google, eller Google-skåler eller sånt nå, da må det jo nesten regnes i kategorien med eventyr, folkediktning, med ukjent forfatter. For eventyr er jo helt uproblematisk. Det er jo bare å bruke, det finnes ikke opphavsrett på. Nei, men det var litt spesielt interessant, synes jeg, det med at med lokalhistoriske, det er fordi vi har veldig lite skriftlig materiale på det. Du kan jo hente forskjellige plasser og finne noe, men også den teksten var skrevet på, ja, veldig enkel, kun brukt skrivemaskiner. Så det var en av lærerne som mente de kunne identifisere hvem som har skrevet utifra typene på skrivemaskiner. Ja. Så, og vi har veldig lite på det fra før, så det vil ha en stor pedagogisk merverdi å gjøre noe ut av det, fordi at du får ikke en elev til å sitte og lese 3 A4 sider uten noen verdens ting på i dag. Nei. Jeg tror... Jeg heller vel til at jeg ville publisert. Så en rent formell opphavsrettslæreren Magnus ville jo da kanskje prøvd om det finnes noen gjenlevende arvinger og spurt som du helt sikkert får ja til, eller som de sikkert blir nesten beæret. Ja. Det hadde vært det helt riktige å gjøre for opphavsrettslæreren. Ja, jeg tror at datteren lever enda. Ja. Så en mail til datteren med svar OK, ja. Der er jo en boks liksom. Ja. På opphavsretten arves jo som penger og løsøre og innbo. Det opphavsrett arves. Men etter 70 år så oppheves denne arveretten 70 år etter opphavsmannen er død. Nei, det er vel ikke mer enn 40 år siden at den gøy var skrevet. Eller han døde. Ja, det er nesten 35 år siden han døde. Elisabeth, jeg bare sier, jeg synes kanskje 3 sider er litt i minste laget. Jeg ville nok gått for litt mer, men hvis du klarer å skape mange nye teksttyper til denne her, så kan det veie opp, men jeg pleier vel ofte å anbefale rundt 8-10 sider, men den vurderingen må du gjøre selv. Ja, men det er litt grann med hvor tekstskrevet det er sånt noe. Det var ganske mye mer tekstskrevet enn den rettene på vanlige A4-sider. Og så vil jeg
bør ta med mer, for det er mye ny kunnskap etter i løpet av de siste 40 årene. Det gjelder, så jeg må knytte det sammen. Ja, pass på at det kommer klart fram hva som er originalteksten og besvarelsen din, i hvert fall i videoen. Ja. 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 Det er skrevet. Da, på din, Elisabeth, så ville jeg jo da gått all in på den teksten. Jeg ville putte til bilder. Ja. Jeg ville satte videoer, forklaringer med videoer. Jeg ville lagd tillegg som lydfil av den teksten. Ja. På Helpdesk så kan du for eksempel kontakte, og så kan du få tilgang til et program som heter Voxit, som Høgskolen i Østfold har lisens på til studenter. Og da kan du for eksempel ta kontroll A, kontroll C, og så kan du putte all teksten inn i et vindu, og så trykker du bare på lag som MP3, og så får du en MP3-fil. Ja, okay. Da har du gått fra å støtte både de som har en visuell læringsstil, men du støtter også de som har en auditiv læringsstil. Ja. Og da vinner du teksttypen lyd også. Mm. Skal vi se. Marit, Elisabeth, har dere noen flere spørsmål om tekstene deres? Nei, egentlig ikke. Men kan Elisabeth. Du gjenta det? Var det Voxit du sa? Voxit, ja. Og det var teknisk du får det på? Hvis du ringer Helpdesk, så sender de deg nedlastingslink og serienummer som du får for den programvaren. Jeg kan vise den kjapt på skjermen min nå, bare så dere ser cirka hva det er snakk om. Skal vi se. Dere ser mitt vindu nederst her nå, gjør det ikke det? Nei. Sånn, ja. Nå ser dere. Mm. Nå kan jeg vise med eksamensoppgaven her, for eksempel. Nå deler jeg inn skjermen sånn. Og her har vi, dette er programmet Voxit, Speak App. Og det jeg rett og slett gjør da, da tar jeg en tekst, sånn for eksempel. Ser du at jeg merket teksten? Ja. Da har jeg Ctrl C. Hører du at det en sånn systetisk stemme som leser? Nei. Hører du det? Nei. Prøv en gang til, skal vi se om dere får det med dere. Hvordan får du det inn i... Er det noen link eller når du legger den filen i... Nei, jeg tok bare kontroll... Merka, Ctrl-C. Ja, men når du skal liksom leve i en fil. Ja, og når jeg er ferdig her nå, når teksten ligger i dette vinduet her, så trykker jeg oppe, så er det lydfil. Ser du det? Mm. På verktøylinja nummer 4 fra venstre, så står det lydfil. Ja. Er det for litt, eller ser dere det? Ja, vi ser. Ja, ser jeg. Da trykker jeg på den, og så gir jeg den et filnavn. Lokalhistorie, og så trykker jeg på lagre, og så står det her hvor den filen blir lagret, og det er nok en MP3-fil. Ja, og da har du teksttypen lyd, transformert teksttypen tekst ja. Til teksttypen lyd. Jeg har med dere skriftetekst til 6. trinn, det går på kontakt. Vi holder på å lage alt pensum på MOOC-en. Om en uke eller to, så får dere hele pensumet på MOOC-en som er lydfil, som vi lager på den måten der. Så da kan dere gå rundt med en podcast og ha pensum på ørene når dere går på ski. Men... Ja. Og så trykker jeg da selvfølgelig på lagre. Men som sagt, Voxit, Speak App, snakk med helter. Marius på helter, han kan enten stille spørsmål til
på Facebook, eller så ringer det helpdesk på 69215890. Den er åpen hver dag mellom 9 og 3. Kan du gjenta det? Ja. Så har vi jeg skriver det på chatten, jeg. Vi har fått opp i 365 nå, så det helt nytt for oss, gammel, hele systemet. Og vi og tar i bruk Sway da, i forhold til den presentasjonen. Det ser helt ut. Elisabeth, du hadde fått svar på det du lurte på. Marit, var det noe mer du lurte på? Nei, jeg tror det går greit da. Da anbefaler jeg å høre litt mer når de andre lurer. Ja. Karen Marie, har du noe spørsmål til meg? Ja. Ja, det er veldig ordentlig det som er. Vi har jo noen dyslektikere i klassen, så derfor så vil jeg ha støtte med lydfil i forhold til teksten på presentasjonen. Og det får jeg jo til PowerPoint, men når jeg konverterer for eksempel det over til Sway, så blir og ikke for å lage dem, for de støtter ikke filformatet som jeg lager det i. Nå er det en stund siden jeg brukte Sway. Skal vi se. Sway, ja. Men skal vi se nå. Jeg fikk ikke med meg tema som du originalteksten var innenfor. Ja, for det var det jeg gjorde. Fantasy-fortelling? Ja. Hva sa du? Ok, og originalforfatteren er en av dine kollegaer. Ja, ja, men det høres ut som en bok. Ja. Ja, det tror jeg gjør. Da har jeg, nå, som sagt, så husker ikke jeg helt Sway selv. Jeg har lagd oppgaven på den første MOOC-en i Sway. Sway er et nytt og moderne verktøy som egner seg veldig godt for e-bøker, spesielt for hvis du lager den på iPad, for eksempel. Så blir jo det nytt og moderne med veldig lite innsats, og så er det veldig god designløsning i Sway. Jeg foreslår følgende. Først så anbefaler jeg deg å gå på YouTube litt, og så se på opplæringsvideoer i Sway, som ligger ute på YouTube. Så har jeg en fyr på Microsoft som jeg kjenner veldig godt, som heter Terje Thorsheim. Så hvis du skriver spørsmålet, jeg tror vi kanskje du har skrevet på Facebook-gruppa allerede, men så skal jeg skrive inn kontaktinformasjon til Terje Thorsheim. Så kan du kontakte Terje Thorsheim hos Microsoft. Han er vel en av de i Norge som kan Sway best. Så får du sikkert hjelp av Terje eller noen i Microsoft-teamet, Microsoft Education Norge, til å hjelpe deg i gang med det du trenger i forhold til det tekniske på Sway. Vi synes sikkert det er veldig spennende at du bruker Sway på den måten. Ja, for eksempel, jeg har lastet ned noen bilder, og jeg har laget noen videoer og litt animasjoner og sånn. I og med at jeg ser for meg at dette her skal publiseres, da, ikke bare brukes på vår skole, så må jeg også ha det der copyright og kildeendring. Ja, jeg er nesten sikker på at Sway klarer MP3, altså. Og nå viste jo jeg dere et eksempel med dette her dataprogrammet som lager syntetisk tale. Men det kan jo kanskje være vel så bra, spesielt på barneskolen,
Og spesielt hvis det er snakk om dine egne elever, at det er faktisk du som leser. Og da anbefaler jeg et program som heter Audacity. Audacity heter det på engelsk. Audacity. Jeg tror jeg skrev det riktig i chatten nå. Audacity, det er et gratis program som kan lage MP3-filer. Men da bør vi være først sikker på at Sway takler MP3-filer. Hvis Sway ikke gjør det, så er jeg 100% sikker på at Sway støtter YouTube-filmer. Og en YouTube-film kan jo for eksempel bare være at du leser en lyd, og så kan du embedde YouTube-en igjen med bare lyden. Det er 100% sikker på å gå på Sway. Du kan også, etter at du har tittet litt på noen filmer, ja. Så hjelper selvfølgelig Marius på helsetest deg med det du måtte ha tekniske problemer. Han kan nok ikke Sway, men han bruker nok ikke veldig lang tid på å sette seg inn i det. Men jeg foreslår fremgangsmåten din som først ser litt YouTube-filmer, så ringer med Terje Thorsheim hos Microsoft, og trenger du teknisk støtte utover det, så ringer du helsetest. Det som er litt spesielt med Sway, det er at du hele tiden... Ja. Vær så god. Det som er litt spesielt med Sway er at det hele tiden kommer ny funksjonalitet. Det er et dynamisk program som hele tiden forandrer seg, så der kommer det hele tiden nye spennende ting uten at vi vet om det. Men ta det andre spørsmålet ditt. Nei, jeg sliter med den lyden, men da har jeg fått god råd, så da prøver jeg det, som du sa. Takk. Det står vel bare at du må henvise til opphavsrettsmann Podde. Du kan gjøre begge deler, men du må komme klart fram hvem som er opphavsrettsmannen, og hvis du... jeg ville kanskje lagt i en bildetekst under på hvem som har tatt bildet. Et godt tips til deg, det er følgende. Hvis du ikke har funnet bildene enda, så anbefaler jeg å bruke denne søketjenesten her. Ser dere inne nå, så ser dere Search Creative. Leser den her hos meg, så skal jeg komme. Searchcreativecommons.org, den limer jeg inn i chatten nå. Det dere må ha, dere må velge, hvis dere ser på søkesiden, så må dere velge Modify. For dere, hvis du bare skal bruke bildet, så kan begge disse søkefeltene være uten hake. Men hvis du skal bearbeide bildet, så må du ha på den der. Og her kan du for eksempel søke på Google etter bilder som er publisert under Creative Commons-lisens, altså gjenbrukslisens. Og da er den opphavsrettsklarert for å bruke. Det kan du trygt bruke, men du skal fremdeles henvise til hvem som er opphavsrettsmann.
Det spørs hvor lang presentasjonen din er. Altså, er den på 10 sider, at den står til slutt på 10 sider, da ville jeg satt den fortløpende i teksten referanse. Et alternativ er jo som fotnote på slutten av en side. Men en sveiside kan jo liksom bli ubegrenset, men du kan også flere sider i en svei og så videre. Så det er jo mest vanlig at det knyttes relativt kjapt til opphavsrettsmannen. Men lærebok-tekster, så er jo ikke sikkert at det kommer så veldig mye inn, for det av og til så forstyrrer det litt kommunikasjon til barna. Men det er viktig, hvis du tar noe som noen andre laget, at det kommer inn opphavsrettsmannen. Og jeg ville kanskje, hvis mulig, så ville jeg tatt bilder selv, hvis temaet ditt tillater det. For alt du tar bilder av, har jo du opphavsrett til. Karl-Marie, har du flere spørsmål? Ja. Hvis du ikke får noe svar av meg på Facebook etterpå, så stiller du spørsmålet på nytt igjen en gang til på Facebook, og så skal jeg skrive inn Terje Thorsheim, så han både kontaktinformasjon og hvor du treffer han på Facebook. Han sveieksperten. Da har vi med oss vi har med oss Stine og Ulrikke også. De har ikke slått på videoen sin. Stine og Ulrikke, hvis dere vil stille noen spørsmål og har webkamera, så har det vært kjempekoselig å se ansiktene deres. Så hvis dere trykker på webkamera øverst der, så starter dere webkamera. Hvis dere ikke har webkamera, så kan dere trykke på mikrofonen for å stille et spørsmål. Alternativt, hvis dere ikke har mikrofon heller, så kan dere stille spørsmål i chatten. Og så skal jeg prøve å svare muntlig, men det enkleste er hvis dere stiller spørsmålet muntlig. Og se at Stine skriver her. Lurte på om man kunne remediere noen oppskrifter i mat og helse. Det må jo være genialt. Hvis du begynner jo på en måte gå kanskje nesten litt mer inn på neste eksamensoppgave, som er Flipped Classroom. Jeg ser vel for meg at det du ser for deg i mat og helse er at det originale som står der, det er bare oppskriften på boller, mens du lager en video som viser hvordan du baker boller, bilder av prosessen, sluttprodukter og sånne ting. Ja, høres ut som en plan. Du grenser inn mot Flipped Classroom undervisningsopplegg, men greit nok. Da må du bare passe på at det er en relativt dårlig gammel Ingrid Espelid Hovik oppskriftsbok du bruker, da, så godt som uten bilder og noen ting. Da klarer jo du å tilføre dette så mye som mulig. Og jeg vil ikke si at tre oppskrifter er et sånt et læremiddel. Da håper jeg at det er noe som det er typ det arket elevene får for å bake boller med instruksjon og oppskrift. At det er det produktet som remedieres. Nei, det vil ikke trekke ned oppskriften i forhold til Flipped Classroom. Hvis du har et læremiddel, som i gamle dager var det læremiddelet som elevene brukte i mat og helse, når de fikk, jeg kan bare bruke boller som eksempel, da. Men jeg husker vel tilbake til tidenes morgen, når jeg gikk på ungdomsskolen, så typ fikk vi et A4-ark med
fremgangsmåte og oppskrift og arbeidsoppgaver og hvordan vi skulle vurdere i etterkant og sånt nå. Hvis dette finnes og eksisterer skriftlig, så kan det være originalproduktet ditt. Og så det den remedierte teksten da, med videoer, bilder, forklaringer, animasjoner, hva vet jeg, som sluttproduktet ditt. Så det virker som en kjempe, kjempeprosjekt. Noe mer du lurer på, Stine, eventuelt Ulrikke, om du har noen flere spørsmål, enten på chat eller på lyd? Om en oppskrift lang nok? Nei, men som jeg sa til Elisabeth i stad, jeg syns kanskje at 3 sider var litt i minste laget. Jeg ville nok prøvd å ta et utgangspunkt i en tekst som var en 7, 8, 9, 10 sider selv, hvis jeg skulle besvart det. Men hvis du klarer å tilføre flere nye verdier, og at du har nok å forklare i eksamensvideoen din, så jo det en vurdering du gjør selv. Men jeg ville ikke tatt og sagt at en av 4 sider oppskrift var det jeg skulle remediere, altså. Jeg ville hatt litt mer produkt å jobbe med. Skulle jeg liksom tatt for meg en lærebok, litt avhengig selvfølgelig av hvor tettskrevne de sidene på de lærebøkene var, men en barnebok på barneskolen for eksempel, så ville jeg nok tatt enten et tema, typ kapittel, eller i hvert fall en 10 sider kanskje, selv om du ikke skal tilføre noe sånn supernytt og spennende på hver eneste side, så har du liksom, du kan boltre deg litt mer med å vise og briljere med at du kan bruke forskjellige teksttyper da. Ulrikke og Stine, har dere noen flere spørsmål? Karl Marie, har du noen flere spørsmål? Ja, det ingen grunn til at dette må være gammelt. Altså grunnen til at jeg hele tiden sier gammelt, at jeg oppe i mitt hode tenker at det nødvendigvis da ganske analogt og bare tekst. Og at du har mye, mye større suksessfaktor med at du kan legge til masse nye teksttyper. Da. For eksempel hun som var hos meg før i dag, hun hadde en alldeles flott illustrasjonsbok i masse farger og masse bilder. Så hun hadde liksom ikke noe mer å vinne i teksttypen bilde, for det var så bra i originalen. Men hun kunne selvfølgelig vinne på lyd og video. Men hadde hun hatt en trøtt, gammeldags, kjedelig tekst, så kunne hun vinne noe på bilder også. Og fått enda mer å brife med i eksamensfilmen. Men absolutt bør ikke være gammelt i det hele tatt. Og hvis du har gjennomført dette her på elevene dine, før du lager eksamensfilmen, så tror jeg du har mer å snakke om av pedagogisk erfaring i
i filmen enn hvis du ikke har prøvd ut. Men det selvfølgelig ikke noe krav. Her finnes det alt fra lærere i jobb til studenter på lærerutdanning. Så det ingen krav om å gjennomføre det. Men jeg tror du er lettere for de fleste lærere å ha noe fornuftig å snakke om i eksamensfilmen hvis man har prøvd ut praktisk. Marit, har du noe mer spørsmål? Elisabeth? Nei? Da tror jeg vi sier takk for i dag, det. Og så stopper jeg dette opptaket og legger ut opptaket på Facebook-gruppa vår. Har du flere spørsmål, still spørsmål på Facebook-gruppa eller i diskusjonsforumet vårt. Kanskje heller inne i diskusjonsforumet vårt i Canvas, og så skal jeg prøve å svare etter beste evne. Og husk på, alt teknisk støtte, det får dere enten å stille spørsmål på Facebook eller ringe helpdesk på dagtid. Lykke til med eksamensbesvarelsen! Ha det bra!